Da er det en glede å få lov til å ønske dere alle sammen velkommen til en ny online gudstjeneste her fra Misjonskirken Bryne. Deg være ære, Herre over dødens makt, fikk vi høre. Og jeg tenker at det er en flott åpning, og det er en god proklamasjon. Frykt ikke mere, evig er han med. Han gir liv og fred. Jeg vet ikke hva dere tenker, men jeg tenker at det er godt å ha med seg inn i den litt usikre tiden som vi er akkurat nå. I dag så har vi fått besøk. En av mine, hva skal jeg si, tidligere fotballhelter, Ragnvald Soma. Og det er en glede å ønske deg velkommen. Ragnvald, velkommen til oss. Takk for det. Ragnvald Soma, han er tidligere profesjonell fotballspiller. Han har en solid fotballkarriere som begynte her på Bryne, videre til West Ham i Premier League, deretter Brann, Viking, Rapid Wien og to klubber i Danmark. 5 landskamper for Norge og mer enn 400 profesjonelle fotballkamper. Og du har på mange måter levd guttedrømmen. Du har opplevd det hundretusener av både gutter og jenter drømmer om. Og aller først, hvordan var livet som profesjonell fotballspiller? Det var helt herlig. Jeg hadde det veldig greit. Nei, det er som du sier, jeg fikk lov å leve drømmen, og det, for meg så var det det også. Jeg hadde nok tunge tider en annen gang der også når jeg gikk på jobb, men det forsvinner jeg få i forhold til de kjekke dagene. Så det var, det siden jeg tenker tilbake nå, så tror jeg ikke, jeg kan liksom ikke huske en dag jeg synes det var drit å gå på jobb. Hva ser du tilbake på som på en måte høydepunktet i din fotballkarriere? Jeg synes det er vanskelig å velge. Når jeg signerte min første avtale med Bryne, var selvfølgelig stort. Enda større var det når jeg fikk signere med West Ham. Jeg fikk et cupgull i Bergen som henger veldig høyt, og en årets spillerutmerkelse av samtlige i tippeligaen. Men så er det klart, jeg synes jo de 3 årene i Wien var jo definitivt verdt å nevne. For det var liksom, det passte for alle. Det var hele familien, og det var for meg, og det var fotball, og det var vær, og det var by, og alt klaffet. Det var litt av høydepunktene. Nedturene da? Hva er de største nedturene? Ja, definitivt den største var jo måtte slutte. For det var jo et fint liv. Det var et godt liv, og jeg trivdes godt med det jeg holdt på med. Og så er det noen mindre nedturer i den sammenhengen. Det er klart det brenner straffe på Bryne stadion for Viking. Det var ikke noe særlig høydepunkt. Det å dra hjem fra England med litt sånn uforrettet sag var jo ikke heller så veldig stiligt. Jeg hadde ambisjoner når jeg reiste bort der om å etablere meg som Premier League-spiller. Jeg velte jo egentlig å dra hjem med halv mellom beina uten at familien hadde så mye med det å gjøre. Det kjenner jeg at det, skal jeg si, en store ting som var når jeg var aktiv, så var det det. Livet som fotballspiller, det var jo ikke evig. I 2013 så var det over for din del, og da kommer plutselig en helt annen hverdag. I boka di, som du ga ut for noen år siden, så skriver du at det flomlyset ble skrudd av. Mm. Og hva er det som skjer da? I utgangspunktet så var jeg, så jeg hadde en kone som jeg hadde sett på det i et par år, at ting var litt på feil vei, litt ut forbi, eller litt i nedoverbakke. Selv så merket jeg ikke det. Jeg gikk vel egentlig bare med en sånn tanke om at det kom en ny mulighet. Plutselig så kom det ikke en ny mulighet i form av fotball. Men måneden etter jeg på en måte hadde bestemt meg, så hadde jeg fått meg nye faste jobb som selger. Og jeg klarte å overbevise meg selv om at dette var spennende, dette var nytt, dette kunne jeg på en måte, dette brant jeg for. Så gikk det et år halvannet, og så var det liksom ikke så veldig spennende med denne jobben lenger. Det var vel egentlig da lyset gikk skikkelig. Og da gikk jeg vel inn i en litt sånn,
ja, jeg gikk inn i en ganske så mørke tid, der det ikke var egentlig noen ting med mening, hverken med liv eller jobb eller familie eller noen ting. Og jeg var nok et, jeg var et mareritt å leve med, tror jeg, på den tiden. Det var sene kvelder, det var alkohol, det var, ja, det var rett og slett null mening med det jeg holdt på med. Når skjønner du at du trenger hjelp? Det går en stund faktisk før jeg forstår det vel egentlig ikke før Elin sier at nå må du gjøre noe, ellers så reiser jeg. Da tar jeg ungene med meg, og så må jeg ta vare på meg og mine. Det var ikke et alternativ for min del å leve uten hverken henne eller ungene. Og da begynte jeg. Og så tok det jo en god stund egentlig før jeg endelig kunne si at jeg hadde en depresjon. Men når jeg sa det, kunne si det for meg selv, at det var faktisk det som var problemet, så ramlet det i hvert fall av en del kilo på skuldrene mine. Og det ble på en måte litt lettere å håndtere. Det var ikke enkelt, men det var i hvert fall veldig mye lettere enn å gå og holde på det selv. Men jeg var jo der at jeg kjente for min egen del at jeg hadde fått levd drømmen, og jeg hadde på en måte hatt, hva skal jeg si, suksess. Og hvordan kunne jeg da sitte og syde i etterkant? Og da kunne jeg på en måte ikke, på en måte innrømme for meg selv at jeg syntes det var vanskelig dette, at jeg sleit med det, og at det var tøft. Du får på mange måter et ultimatum av kona di. Søk hjelp, ellers så flytter vi ut. Og jeg tenker litt, hva gjør det med egoet ditt, og hva gjør det med stoltheten? Det er klart, det var jo den som i utgangspunktet gjorde at jeg ikke skulle kjenne på dette her. Altså, jeg kunne på en måte ikke tillade meg å kjenne at jeg sleit, for dette, det var, jeg hadde ikke lov til det. Jeg hadde fått lov å være i den posisjonen jeg var i, og ha det livet jeg hadde, og da kunne jeg på en måte ikke tillade meg det. Men samtidig så kunne jeg ikke se for meg et liv uten familien min. Det er den familien jeg har, og det var ikke et alternativ for meg å leve uten, så det var egentlig å svelle den stoltheten og gå til stykket og søke hjelp. Og jeg fikk jo enorme støtte i Elin også. Og det som jeg har sagt også, altså det å tørre å si det til en som er så langt ute og såpass ute å kjøre som det jeg var, så jeg vet ikke om jeg hadde tørt det selv, men jeg er veldig glad for at Elin gjorde det. Du er på en måte, altså, du er et kjent fjes for mange. Det er mange som vet hvem du er. Du har liksom på mange måter alltid vært vant til å vinne. Du har vært en vinner. Hvordan var det å oppsøke hjelp? Jeg husker første gangen, der jeg på en måte skulle ta litt tag i det, da husker jeg gikk inn på Klepp kommune, altså det bygger på siden av sirkelen. Og da husker jeg at jeg gikk inn der, og så var det oppe i andre etasje. Og på veien opp der så traff jeg en jeg kjente. Han var verkmester på bygget der. Og oppe der i andre etasje så var det den ene siden så var det rus, og den andre siden så var det mentalt. Og jeg kjente jo dette, det var jo walk of shame å gå opp den trappen etter jeg hadde truffet han. For hva tenkte han? Men så kjente jeg jo det etter hvert også, at det, når ting rullet såpass nedover, så visste jeg jo det at jeg hadde ikke noe velg, altså jeg måtte ta tag i det. Jeg er i dag sjeleglad for at jeg fikk treffe hun Kristi Solheim som jobbet her nede på familievernkontoret, for hun forstod veldig godt hva det gikk i. Hun var veldig flink å kunne gi råd i forhold til hvordan jeg skulle på en måte jobbe meg gjennom dette her. Og
det var en tung dag den dagen hun sa det at hun måtte slutte for at hun skulle flytte videre. For jeg kjenner jo det at jeg skulle hatt en del timer til hos henne, for hun var vanvittig flink. Hvordan har tilbakemeldingene fra folk vært etter at din historie ble kjent? Utelukkende positive. Og det er på en måte, hva skal jeg si, det for å bruke det kjente ansiktet og navnet til å på en måte fronte noe som jeg tror i hvert fall for menn kan være fryktelig vanskelig å gjøre noe med og håndtere. Så har jeg fått utelukkende positive tilbakemeldinger. Og det er fra folk jeg kjenner, folk jeg har hørt om, og folk som jeg absolutt ikke har hørt om. Og det har kommet de fra hele landet. Så det har vært egentlig... er det en ting jeg ikke skal angre på den dagen jeg forlade herifra, så er det det at jeg tørde å face at jeg sleit i den perioden jeg gjorde. Ja. Hva med tro? Bærer du med deg en tro? Ja, jeg har med meg barnetro. Jeg hadde litt sånn som jeg sa til deg før, når vi ble enige om at jeg skulle komme her, så hadde jeg en periode der jeg mistet mormor. Og hun synes, jeg synes det var litt tidlig. Og da klarte jeg ikke helt å på en måte se, hvis jeg sier det gode med Gud, for hva han skulle ta henne vekk så tidlig. Men så har jo omstendigheten seg sånn at da kjøper jo svigers. Altså mine svigerforeldre kjøper da naboeiendommen, som da hørte til mine besteforeldre, min mormor og morfar. Og da flytter jo Elin og familien hennes inn, og de er jo... De er ganske like som det min mormor var. Så i så måte så lever jo hun videre i både svigermor og svigerfar og min kone. Men det var en tøff periode akkurat da. Og det var ikke mye gode tanker om Gud. Opplever du at troen hjelper deg på noen måte i hverdagen? Ja, jeg håper å si... Jeg ser jo det som jeg har gjort nå, så ser jeg jo det at jeg opplever en enorm støtte, og da tenker jeg jo det at jeg har kunnet face noe som gjerne er så mange sliter med. Og ikke nødvendigvis bare idrettsfolk, men den menige mann. Altså hadde vært en bilmekaniker i 40 år, og plutselig ble pensjonist uten noen plan for livet videre, så kan det likevel vel treffe den som en idrettsutøver som har holdt på i en litt kortere tid, men er likevel ferdig med det som jeg har holdt på med. Og det å da, ja, rett og slett være et medmenneske og prøve å se alle, det blir egentlig det jeg tar med meg for min del. Ja. Vi er i en taleserie om dagen, som vi har kalt for Livets stormer. Når du, Ragnvald, forteller din historie, så ser vi at det har stormet litt. Ja. Absolutt. Hva er din anbefaling til oss når vi går gjennom ulike stormer i livet? Det som i hvert fall var det viktigste for meg når jeg egentlig fant ut av det, det var å tørre å snakke om det. Det har definitivt vært det som har fått meg gjennom det. Om det er til profesjonelle, eller om det er til familie, eller om det er til venner. Så jeg tror det er veldig viktig å få sette ord på hvordan du har det. Tusen takk, Ragnvald, for at du vil være med oss denne søndagen. Tusen takk for det som du deler, både det som du har delt med oss her i dag, men også gjennom boka di. Tusen takk for at du våger å sette ord på dette. Og jeg tenker... at du våger å gi dette et språk. Jeg synes det er så fantastisk flott, og jeg håper at det, sånn som du sier, at det kan være et hjelp for mange, at vi faktisk kan våge å snakke sant om livet, fordi det er det det handler om. Våge å snakke sant om livet, og våge å face stormene som kommer, og ikke tenke at man skal kunne ordne alle ting selv. Tusen takk for at du deler. Takk.